Dette her jo da capture-kartet, Blackmagic capture-kartet, som I streaming-PC-en. Det det capture-kartet som sørger for at bildet fra skjermen jeg spiller på ender opp på stream. Dette kortet koster rundt 1500 kroner, og har da både HDMI inn og SDI inn, og Blackmagic Micro-Record 4K, Micro-Recording, Mini-Recorder 4K. Den nesten like, altså den liksom like dyr som en Elgato eller AV Media eller sånne type ting, men personlig synes jeg de kortene her mye bedre, fordi de ikke komprimerer bildet og gjør bildet dårlig. Bildet beholdes, og du kan ta opp I kjempehøy kvalitet hvis du skal ta fra for eksempel kamera her da, som kan gi 10-bit på HDMI. Her har vi det skjermkortet som I streaming-PC-en. Det en GTX 780 Ti. På den tiden her, når jeg kjøpte grafikkortet her, så jeg kjøpte den her etter at jeg hadde hatt 2 560 Ti'er I SLI. SLI funket ikke så bra, så det var ikke noen vits. Men jeg kjøpte kjøpte den her, og mest mulig vifter for mest mulig kjøling. Og hvor bra gikk det? Vet ikke. Jeg har I hvert fall bare 2 vifter I min GTX 1080 da. Men grunnen for at jeg har et sånt skjermkort nummer 1. Det var I hovedPCen min, nå I den andre PCen min. Nummer 2. Jeg trenger jo et slikt skjermkort hvis jeg skal gjøre GPU-rendring og transkoding av filer. Sånn så slipper jeg å ha det på hovedmaskinen min mens jeg redigerer. Med mindre jeg streamer da, for da kan jeg ikke bruke den til noe. Jo, jeg kan bruke NVEC-kodekken I stedet for H264. For da bruker den en god del av skjermkortet I stedet for prosessoren. Når den enkoder streamen til noen sender til YouTube. Det den. Nå det bare hovedkortet og minnet og prosessoren som igjen I casen, og den tenkte jeg skulle ta og putte I boksen. Jeg har fått liv I maskinen endelig. Den har fått liv. Jeg skulle ta med kamera. Skal vi se litt på beist, du. Hvordan det har blitt. Skjermkortet var trangt plass under her. Jeg fikk plass til 2 harddisker og en SSD liggende veldig tett opp til der. Powersupply ligger her. Det blir nok en mye tightere fit med den andre datamaskinen, ja. Men sånn blir det bare. Sånn må det være. Streaming-PCen I hvert fall I live. Det I hvert fall et bilde der. Og så det jo ikke SSD I den, så jeg skjønner at den ikke så rask. Men hvis det funker, så jeg veldig fornøyd, for da kan jeg sette inn min første PC I rack. Ja, det liv. Har vi alle disker som skal dukke opp da? Jeg føler jeg har lyst til å ta en reinstallasjon av begge de PC'ene her uansett ganske snart. Sånn at jeg får ganske clean PC'er, og så kan jeg liksom putte inn kun de programmene jeg trenger. For nå har de gått en stund, og så har jeg installert masse sånne småprogrammer som jeg ikke trenger, egentlig. Det greit, det fint, det går fint. Det overlever vi. Nå klokka 22:31. Jeg tror jeg tar og gir meg for dagen. PC1 ferdig. Så må vi vente på PC2. Den 2. mai jobber Truls videre med loddingen, som han jobbet med noen dager tidligere, men møter på et problem som han aldri har møtt på før, nemlig oksidering på loddebolten. Så da må jeg kjøpe meg en ny loddeende. Så da stikker vi på Storesenteret. Jeg sitter jo å lære det på den måten her da. Hvis man ikke bruker loddebolten riktig og renser den etter hvert bruk, får du en varm ende på loddebolten som ikke vil smelte tinnet lenger. Eneste måten å fikse det på enten å bruke et stoff som fjerner oksideringen, eller kjøpe en ny ende til bolten. Oi, jeg trenger loddebolt-tikk som ende. Jeg kjøpte den der Dibotech analoge. Og så lærte jeg den harde leksen av oksidering og så videre, så da trenger jeg en ny type. Ja. Den, tror jeg? Ja. Ja, det var den, ja. Da har jeg fått tak I det. Nye ender. Så nå kan jeg endelig fortsette å lodde litt på disse kablene som jeg ikke har fått klart å lodde. Jeg visste ikke om dette her, så jeg har allerede sendt den der loddebolten på Finn, men jeg har ikke fått noe svar da, så det kan være at jeg bare trekker den, fordi hvis det bare gjelder å få nye sånne brodder sånne her, og huske å vaske av tippen når jeg lodder, sånn at det ikke blir sånn oksidering, så vil de vare mye lenger, og da kan jeg faktisk fortsette å lodde. Så jeg har egentlig en sterk nok loddebolt, men jeg må bare bruke det riktig. Det 4. mai.
Og jeg har nå i dag gjort følgende, å stikke ned ned i Oslo. Jeg tok og dro ned i Oslo, fordi jeg hadde det problemet med vannkjølinga. Samtidig så har vi også fått tak i det andre kabinettet, så nå har jeg rett og slett fått fiksa det. Det nå 2 kabinetter der nede. 2 kabinetter som helt like. Det litt lite lys her, men det får gå. Det 2 nå står det der bare et kort og laster over, men da har vi 2 helt like kabinetter, streaming-PC og hoved-PC. Jeg fikk da vannkjølinga til å fungere her. Så jeg veldig, veldig fornøyd med det. Og det jo helt bomba. Det helt bomba i studio her. Det gamle kabinettet der. Det ligger masse deler. LED-systemet vårt, det LED-opplegget vårt, ligger her. Vi ganske mange av de LED-lysa ferdig, men jeg må finne en måte å få det festet i hjørnet der. Dette her jo det vi har da bygd, som da kontrollenheten til selve ledden, så vi plugger på leddet her, og så det kontrollboksen. Den en smule overkill, så jeg tror kanskje vi kommer til å endre det. Men den da styrt via nettverkskabel, og det skal i teorien være styrt av en av PC-ene, sånn at jeg kan ha på en av skjermene her kontroll over LED-lysa. Det bra ut. Dette her jo da Wi-Fi vi skal sette opp. Det så overkill. Natix så syk i huet. Det går ikke an. Utenom det så har vi fått opp 2 skjermer til. En skjerm der og en skjerm der. Den jo da litt skadet, men det kan vi finne løsninger på å fikse ish. Det var noe snakk om at kanskje neglelakk eller noe sånn der skjermfiks eller et eller annet hadde kunnet løse det. Jeg mangler jo da HDMI-kabler til å sette bilder på disse her. Jeg kan kjøre bilder på den ene, i hvert fall. Men nå det veldig lenge siden jeg har lagt ut en video. Så jeg har tenkt å bare ta en ryddings her nå. Ja, jeg tar en ryddings. Og så skal jeg rett og slett bare ta og lage en teaser av brettspillserien og legge den, sånn at jeg har det gående. Så setupet på en måte nærmer seg, på en måte. Altså jeg har alle skjermene jeg trenger. Jeg mangler nå mellom 3 og 5 meter, jeg trenger 5 ganger 5 meter HDMI-kabler. Venter jeg nå egentlig på lønning, så jeg kanskje kan bestille en ny lydmikser. Men dette her sånne ting som jeg ikke... Det sånn veldig lite prioritert, så jeg prøver å ikke bruke alle pengene mine. Jeg ligger allerede egentlig i minus per se, for jeg låner nå penger av dama, liksom. Det der det ligger. Jeg føler jeg må få begynt å streame igjen, fordi jeg savner det. Det en uke siden jeg streamet sist, så jeg tror faktisk at jeg skal sette i gang og streame i dag, selv i dette rotet her. Og da kan vi se da, hvordan dette her med å streame med 2 maskiner som helt like ser ut. Jeg synes det fett, det. Bare når du lukker den her, så den helt lik. Så det 2 PC. Så jeg skal sette en lapp her, da det står gaming, eller PC1, og så står det PC2 på den. Og hvis jeg skal ta med meg for eksempel bildet på LAN-party da, så må jeg ta med meg riktig maskin, ikke sant? For da gidder jeg ikke å liksom... For da trenger jeg bare nappe den ut bak, og så ta med meg en skjerm, og så har jeg på en måte da har jeg perfekt gaming setup.